dama og jeg, vi skulle på restaurant. Jeg var 17 år, vi gikk hand i hand. Da vi kom til døra og skulle gå inn, da kom bare dama mi inn. Vakten greip meg i armen og sa: du er for ung, så du får ha det bra. Jeg ble forbanna og sa til han: du er en stupid vaktmann. Da sa jeg: er du dynge, moffe, dynge, ape, egg? Er du dynge, moffe, dynge, ape, egg? Er du dynge, moffe, dynge, ape, egg? Ape, egg, ape, egg. Et år har gått siden sist jeg var her. Vakta står i døra og er like sær. Denne gangen kom jeg inn og følte meg glad. Kjefta på kellneren og banna og svor. Han ropte på vakta som blisa og lo. Vakta kom inn og perma meg ut. Så nå får jeg jagu være slutt. Ja, sa jeg: ærke dynge, moffe, dynge, ape, egg. Ærke dynge, moffe, dynge, ape, egg. Ærke dynge, moffe, dynge, ape, egg. Ape, egg, ape, egg. Heller hjemme, for maten er så bra. Så slipper jeg å klage, for vakta kommer da. Jeg husker jeg og dama skulle på restaurant. Jeg var 17 år, vi gikk hånd i hånd.